Vladimir. Mates, we must stop Hitler. I agree. Let's rescue France from Germany. I agree. Indeed. Maybe we should attack from the north. No, from the south. Or maybe from the west. They are weaker from the west. I agree. That's a good idea. De aller fleste allierte soldater ankom i båt. Keep your weapons clear from the sand! Go! Covering fire! På enden av stranden møtte de en 30 meter høy klippe. De allierte prøvde å komme seg opp den høye klippen, noe som var nærmest en umulig oppgave. Get off that bitch! Alright, sergeant! Sergeant! Oh my god! Fuck, it's the army! There! Go, go, go! Get off on the other side! Go! Come on, sergeant! Oh, you motherfucker! That crouch to you! Crouch! På Normandie var det mange blodige slagscener. Clear! Normandie var det også voldsom ordbruk. Tyskere gravde seg ned i sanden for å overraske de allierte. De allierte brukte eksplosiver for å slå ut de tyske bunkerne. Go, go, go! Go! Fire in the hole! I don't. Etter mye slit, klarte til slutt de allierte å komme seg opp klippene. Get up that cliff! Go, go! I'll cover you! Covering fire! Fuck, it's too heavy! I go! Go, sergeant! Fuck! Go! Grab my hand! Fuck! Soldater ble tatt i fange og presset for informasjon.
Ikke ha veldig skod! Du har sett seg! Nei! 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 Noen tyskere overga seg til slutt frivillig. Surrender! I will shoot! Vi surrender! Stopp, stopp! Move! Faster! Go!